Have a good game. Game. Tack. Vi är här med er. Låt han tåla. So out. Läng i sted. Hinder fjer. Rett. Samme vei som den, eller? Jeg tror det. Ja, det er nære. Sånn. Ja. Nære 14 blanke er fint, da. Så er den sikkert ned, også. Ok, kun linje. Må gjerne sette seg litt. Farta er bra. Mekøl, hvis du må gå. Der stekker han! Dritsak! Linje skoet! Henger av! Varte linje! Linje skoet! Og når lenge? Går den ut! Blir besser! Linje skoet! Går den ut lenge! Sier seg try! Sier! Litt mer is, det bare frysen. Ja. Jeg her, jeg var der på min. Ok. Ja, litt mer. Ja. Litt mer, det dumt å ha den innenfor. Bra linje. Bra fart. Bra linje. Seks. Har plass. 6. Wow. Hvordan er linja nå? 6. Mekjølt hvis du må gå. 6. Wow. Med. Ah,
Jeg synes det er bra, jeg. Midt hinder nacht. Ja. Har du noen hinder fyr? Spätest möglich. Ich will sie noch. Det er litt som i forrige kamp, at det er veldig glatt, så... Det er kanskje litt... Nei, så var det. Nå har jeg ikke tatt noe som å si det. Godt merke det var litt fint, så var det bra. Linje går! Han hinder 12! Achtung! 4! 4! Oh! 4! 4! Fisch! Bitte 4! Fisch! Fisch! Bitte 3! Komm bitte! Hefle! Fisch! Bitte, bitte! Bitte! Jenny, das ist frisch. Nei, vil du bare ta den til? Ja, du får ikke toeren der, da. Så tar den, da. Jeg vet ikke, altså. Har du noen forslag? Får du til å komme litt på innsiden her, da? Trykk tilbakeover. Men da åpner vi der, da. Jeg tror bare frysen her, altså. Frysen her? Ja. Ja. Bra fart. Litt tighta linje. Ok. Kul linje. Farta bra. 6. 5-6. Linja bra. Bare fart. 6. Nå er det 7. Med. Liten bounce. Med. Skal vi ha med dag drofhavet? Vi bare kjørt drofhavet. Til så får vi... Så, ta inn. Ja, så. Barna her? Godt, ja. Nei, absolutt ikke. Fint godt. Tror du det kan bli bra? Får kanskje litt spinn på den bakste femmeren, så den prøver å få av der. Was meinst du? Ich finde es gut. Ich glaube, wir haben wirklich in den 3er safe, also ganz dünn. Ich sehe nichts anderes sonst. Gut. Viertel! Ja! Alle på fart, har du 14 poser? 14 poser, 14 poser. Den er god. 10! Oh. Nei! Oh. 5 minutter! Nei, ganske veldig. Nei. Kjapp, det er jævlig bra. Ja. Ikke pil, eller? Nei, bare kjapp. Det kan være ganske rolig. Og det er 15. 15, ja. Eller er det for tidlig? Da må jeg rense den igjen, da. Ja. Jeg ser 90. Du må kanskje ha vant, da. Det som skjer, den her går jo hit, da, kanskje. Den flytter seg veldig mye med vant, da. Den flytter seg mye, og den flytter seg dit. Ikke så veldig mye med vant. Så ligger jeg her. De får kanskje en dobbel. Kan du nå trykke på den her da? Blir det bra hvis du trykker på den her? Jeg tror ikke det blir så bra, for da fjerner vi bare backingen vår, så da kan de spille den. Okay. Enten så spiller vi litt, er vi litt tøffe, så prøver vi å spille innsida her. Eller så garder vi den sida. Jeg tror vi spiller den, jeg. Prøver den. Ok. Ok. Vant. Vant. Kom på innsida. Vi, også med drag, tenker jeg også av den sånn.
11.5. Hæ? 11.5, vi skal aldri være utside. Nei, jeg skal være mindre da. Nei, jeg tror det er bra. Nei, det vet jeg ikke. Det er ikke sikkert vi får det da. Nei. Eller den vil jo ligge åpen. Den er kanskje litt risikabel å gå egen. Se, så det er rett, så du. Ja. Den vil jo ligge så du ser akkurat 100% hvis de gjør akkurat det de skal. Det beste for oss er faktisk at den tikker i den øverste, tror jeg. Eller? Kommer litt an på hvor hardt de spiller. Spiller de grisart og tikker, så kan de jo få en slags trippel her da. Den på knappen nå ligger jo alltid igjen, tror jeg. Vi ligger 3. Dragning til 4 da. Ja, jeg tror det. Det er ikke noe... Gant sitter jeg litt. Ja, sorry. Det er dårligere enn den. Du kan gjøre sånn da. Ja, rett på den. Ja. Ja, da er risken for å, hvis du går i den da, og så får du bare 3. Da er det dragning til 4. Hvis du er midt på 12, så er det 14.5, sier Tilein. Ja. Ok, vi må rett på den røde. Det er 9. 9. Hvor er linja? 9. Ingenting? Med? Ja. Nei, hold linja! Kom igjen da. Bra. Åh, det er så kloss. En centimeter unna at du får 5. Ja, det er jeg, ja. Hvor er han da? Er han bak 8, eller er han bak... Det er nesten backline. Nesten backline, ok. Wie viel sind? Jenny! Wie viel? Nammers! Inn kanskje? Ok. Fjortenblank, eller hva tror du? Jeg tror jeg får 14-blank ned dit. Men det er, du vil ha mer, takk. Jeg synes vi skal spille 14-blank, jeg. Koster vi den der. Føles som 13 blank.
Den kommer nok til å sette seg. Litt lang nå. 6. 7. Bra linje. 6 setter seg. Hold linje. Jeg må gå. Ja, kjør. Kjør linje. Helt sikker. Ja, det gjorde det. Det! Bra fart da! Steht 10. Thomas 10. Hinter 4. Kann nicht. Muss runterkommen vor allem. Wieso muss jetzt der Girl? Ja. I und für sich sind wir kurz, so ist es besser, wenn da. Also Jusa bounced. Da må du forbi den, eller? Ja. Nei, det blir ikke så bra det heller, kanskje? Nei. Hva er farta der da, tror du? Tror du det er greit? 14 blank? Ja. Hvis du er litt lang, så kan du eventuelt tappe ned egen. Ok. 14 blank? Ja. Kan være lang hvis den ikke setter seg etter hvert. Ok, wow. Jeg tror egentlig farten er bra. 6. Farten er bra. Ok. Bra linje. Kul linje. Bra linje. Ingen bounce på den røde. Ok, ok. Råklys på rød. Ok. Hadde du på den da? 35. Seriøst? Og det var? Var det et stykke spilt? Neida. Det er stappet, jo. Jeg vet ikke, ville han heller da. Jeg vet ikke, hva er så riktig der? Nei. Det er helt greit. Kanskje du heller ville ha bøtt for å tappe egen der? Kanskje. Jeg er litt... pessimistisk på egen posting, da. Jeg har litt å gå på å se. Det beste. T-line. Wow. Dommel varte! Hva gjør vi hvis det ikke er sånn her? Det er støyt. Nei, i hvert fall litt tøyt. Det er bare støyt. Kom helt på det, så er det ikke bra. Tapper den litt ut. Skal vi gjøre den dobbelt her for nå, da, kanskje? Vet ikke. Så det er ikke sånn godt av dem. Det hadde jo vært fint å få en dønn frys der, da. Jeg finnes godt at det... Finns det sånn ikke godt at det gav noe litt bumpet hatt. Samme stein, egentlig. Det skulle ikke så dere skjuse. Men det skulle beide råd. Litt mer fart? Nei, det er vel samme så godt som. Det har blitt litt glattere også, sikkert. Jeg spilte jo 13-5. Ja. Ja, ok. Samme fart. Femmer dem med nå. Sitteppet sowieso. Kanskje litt mindre. Jeg synes den kom veldig mye på slutten. Hvorfor er det? Nei, ikke hos meg, men så er vi så, så, vi så teppet. Samme fart. Ser vi ut? Bra fart! Hold linje, hold! Nå er det. Bra. Tap, så. Backline. Hva mener du? Hvorfor skulle den ikke da si? Kan du ha tørt mer?
eller? Nein, eigentlich nicht. Nein, vor aber von dem sehe ich ja etwas, vom Roten. Und der gehört ja nach der Garde. Ich bin da wohl fast die Garde, aber eigentlich mal. Ja, man, der war fast die Garde, aber er ist die Garde. Ah, sag noch mal. Seht, 3 Santi. Backline. Ja, mal. Da får vi oss å lære litt av ham. Den er slett god. Nå er cirka kant 8, og det er cirka backline-fart. Der. Hvis jeg er der, det er krise. Da trapper det, ikke sant? Så ligger de mange. Ja, kanskje bedre det. Det er litt sånn som dem du spilte i stad, da. Selv om at vi skulle gå rett i den, og så på der, så er ikke det sikkert det er krise. Nei, jeg tror det er like bra. Det er jo det beste, da. Prøver det? Vanlig? Ja. Så dytter vi i hvert fall ikke den gule så fryktelig langt hvis vi kører over. Kantstein? Ja. Litt mindre is. Det ser ikke ut som han kølte så voldsomt da, så kanskje litt mindre is. Treffe 60, 50 er greit. Du er med der inne skjuset. Det er krise. Ja. Det er krise? Så er med der, Stani. Treffer de der, så ligger det i hvert fall 3 line-up. Hva hadde du gespilt? Altså 9. Er det lykk? Ja. Så er alt. Ja, den er ikke gans! Sånn er alt gult, kan den ryke, altså. Ja, heldigvis litt poeng å ta med oss i sekken. Han er rett inside out! Den er vår topplig liggende, så kanskje vi kan bruke den etterpå. Ja. Det er ikke så gærent, da. Det er 2-eren. Garder der. Så har de kanskje den for 3. De har... Men de spiller jo garantert kjeppe nå for 5. Hvis de hadde fått spille nå. Så der må vi jo enten kontre med en dragning da. Eller så må vi jo garde den. Ok, Nia? Jo. Jeg lurer på det, altså. Ja. Se om det er noe shot her. Men med 3 som får shot, så er det med 2. Jeg vil se her. Jeg garder vår gule, da. Foran vår gule. Ja, du garder chappen. Ja, ok. Ikke sant? Vi kan godt se litt på utsiden av den gule. Jeg tror ikke det er så farlig. Garder rett foran den. Her er vel plan A. Plan A er vel å vinne, sier Sander, men akkurat nå er det rett foran den gule. Det er det. Like farta. 3. 2. Ned! Ned! Ned!
to! Das langt. Für zwei. Schon, oder? Das wird. Ich sehe nichts sonst. Sorry. Ja. Kannst du bei innen? Men da... Ja, für wie viel ist der? Ah. Für wie viel ist der? Jeg hører det med en dragning. Hva har den det, tror jeg? Var det litt gjennomtenkt, kanskje det kollet mitt der? Nei, men det er bare viktig at den er enda tynnere, liksom. Ja. Den kan gå i egen, det er viktig at den stopper i egen der. Ja. Det ble liksom verst tenkelige trappkontet du kom på. Ja. Hadde du trakt litt tjukkere, så hadde du bare... Det er litt slektere stedteppet. Ja. Går ned, ja. Jeg synes det rart at han ikke kjører hardere. Jeg vil det tveier mache, ja. Aber... Jeg synes det veldig rart at han ikke gjør det. Ok, den spiller med det drur. Halv den syveren. Run, nose. Så, genau nose. Da. Så jeg hadde ligget på en måte de samme steinsliga, bortsett fra den som er to nå. Vil du ville ha den? Ja, da hadde det sett verre for oss. Enda verre for oss. Da måtte vi ha dratt da. Trysen. Er det fint det er ok? Det kan godt hende, det gjør det. Er den der, eller? Ja. Skjøp det hit, ja. Jeg går opp, Kristin. Bare fort fart. Hæ? Hvilken hånd er det? Vi har spilt mest på outland der. Cirka ja. Midt på 12. Det har cirka vært 14-5. Ja, jeg tror ikke det er fra meg. Se hinder drauf, hinder nacht. Nei, ikke ned her, nei, ikke ned her. Prøv å ta to litt. Hinder weg. Men... Fors. Må søke jobbe kå. Eben gehörlich. Hast du Tee von ihm? Du hast nie etwas gesagt von ihm, bis dort, wo geschreit hast, wie ein Horn noch. Ja. Ja. Er hat 13,5, ja. Für die Alter. Ja, danke. Nei, utgangspunktet er en lang, altså. Backline. Backline. Følg med. Backline. Følg med. Wow, ja! Wow! Wow! Nære backline fortsatt. Med. Wow, ja! Hard, hard, hard! Wow, med! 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 Slapp av. Slapp av. Slapp av. Relax. Bra spill. Bra teppe, bitt. Bra spill.
Den tok tak rundt hogline. Den var lang. Enge steht hinter Nacht. Ja, aber das ist die Länge, die wir wollen. Tretten 7, det så ut som backline. Og det bremse, sjukt på slutten her. Jeg så det. Det var bare bak 4, bak 8. Ja. Så best er å tappe den. Viktig å komme på innsida. Ja. Det er veldig viktig. Kant 8. Kant 8. Spiller jeg bare 10 pluss. Ja. Helst ikke. Farta er bra. Kul linje. Ja! Jeg kan ikke. Ja! Kan ikke! Hold. Ned. Hold, hold, forsiktig. Hold linje! Hold, ned. Ned. Stopp, hold, hold, hold. Midt inn. Midt inn, så klikk her. Ja. Hvorfor er ikke det der? Hva som er feil med det? Jeg tenker, er vi korte på innhavn, så er det jo greit. Da har vi en angrepstein ned mot den jeg slo på nå. Så du ville heller dratt innhavn der? Ja, hvis jeg hadde visst isen, så hadde jeg gjort det. Men altså, jeg tenker, det er greit at vi spiller out. Men jeg forstår ikke da at vi ikke makser med tidligere. For den er avhengig av å være på innsida. Nå får de jo... For de styrer rundt knappen, da. Dere var... Lenge ikke henne lang, hinder 8! Sørste farter! Sørste farter teppe! Ho, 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 nett svilt. Faen, altså. Hvem er det med iske? Tenker du? What? Okay. Den her har du jo hele dagen. Den er jo ikke noe morsom. Jeg tenker at du bare... Nesten her, altså. Litt åpen, sånn at hvis de kommer dit, så har vi noe å bruke, da. Ok. Dit. Hvis du har linje av farta, så kan du jo dra den hit, da. Ja. Bare... På samme... Sa du hva? Eller her? Ja, bare kant i kant med centerline. Og så... Akkurat full 4. Ja. Eller nei, nesten full 4. Jeg tenker touchen mer. Hva var farten jeg hadde på forrige? 13,4. Ja, jeg må roe meg en del på fart, da. Ikke bra fart, for å si det sånn. Ok, kjør da! Hold linja! Ja, hold kjeft. Har du på den? Sam. In the fear. In the fear. Kom med det här. Han
Han må jo over på den siden her. Ja. Hva hadde du på han? 13,5. Ja. Ok. Kant 8. Jeg vil ha tatt mer. Har du noen køler på? Da er det køle. Er det midt på 12 da? Ja. Ja, du har rett I det. Du må ha akkurat full 4 for å ligge 2, ikke sant? Ja, du må ha litt mer. Ok. Tror jeg får 14 blank ned. Ja. Får mer. Nei, dette var triksig, altså. 14,4. Ja, freeze ikke super. Først er det litt tepp. Det greit. Køler masse her. Må du få med? Ja, det gikk fattig. Det jo greit, men han som spilte deg 4 kamper på rad, burde du kanskje få til. Jeg prøvde å sikte på 14 blank da, og 13. Ja, jeg siktet på 14 blank. Så jeg sikter jo på feil også. Ja. Hinde 4. Hinde 8. Hinde 8! Hinde 12! Ja, nei, det var da hele uka. Hva fikk du da? Ja. Det er din tur? Ja, min tur. Bare dra. Det er fin. Ja, ja. Det er ikke noe risiko heller. Du må treffe. Altså, det går ikke an å gi bort den her. Nei, men jeg kan gjøre den for 3 da. Nei, det ser vanskelig ut. Ok. Ja. Du gjør den jo for 3 hvis du toucher den. Og så går du på innsida her. Nei, men da må jo sverge en bra fart. Ja. Den vanskelig for 3 altså. Greit, men det ser ikke noe lett ut å dra her, eller? Nei, jeg tror det litt lettere enn det ser ut, for det køler så mye. Ok, det blir dragninga. Ja. Tåler å sklia. Touchen på den røde, den var ganske tynt. 13,5, 14 blank. Ja, fin fart. 7. 7. Nummer 6. 10 Seite. Hä? This side. Hey, greit. Litt dit med garden.
det tar litt mindre is. Det ser litt frosty ut, men det samme som du spilte i stad. Jeg mener jo touchen mindre fart, jeg da. For at kan, kan jeg få speile sånn som du vil, kanskje? Oui. Det der går jo ikke. Touchen på innsida? Ja! Nei, det går jo ikke. Ja! Prøv å se om den dør shot. Ja! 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 Det er shot. Takk skal du ha. Hæ? Det er shot. Jeg har plukket i hånda, så det ut som. Ja, den bare... Ja. Løp til to sekunder, litt så fil. Skal jeg prøve? Det går godt, det. Ja. Sjå hin den acht. Nei, vi er bedre, vi er bedre. Ich würde höchstens tappen. Backline, sodass es ein bisschen Korb gibt. So, ich gehe auf hier. Liegt nicht gerade der Triple, wenn man dort liegt? Es viele Autos, sonst wir nicht schlagen näher gehen. Wir müssen. Was? Du tjepper der nå, tror jeg den går i luka mellom de to gule. Out. Det er fin linje her, så. Ja, hva skal jeg gjøre? Kan prøve å få dobberen der, vil jeg, ja. Bare la den. Ja. Skvett, skvett. En trippel, kanskje? Kan du ikke bare ta dobberen her? Jeg vil jo prøve trippelen. Ja, ok. Eller, jeg spiller dobberen her, prøver på det. Jeg synes at dobberen er viktig å fokusere på. Vi fokuserer på den, det er greit. Det vil si at vi tåler treffpunkt på 60, så får du de to. Ja. For å få med den, så må du ha 50. Ok. Out. Der. Ja, litt mindre, tror jeg. Det er greit. Det er det. Spør du meg? Det er bare det datta
der. Ja, bare sånn flåka der. Ist der der schlechteste? Okay. Det greit, ja. Nur da hinten freezet. Det satt den bra. Ja, aber selbst das da ist ja schon gut. Da sind wir schon mal zwei. Ich fühlte faktisch nesten ut av at jeg hadde satt litt for lavt. Das... Ja, jeg synes det satt den bra. Jeg skjønte ikke det. Ja, das probiert jeder das Lash. Wir müssen probieren, die Steine zu nutzen für uns. Du har en igjen? Ja. Det ligger fortsatt to da. Vi skal bare... Hva gjør de egentlig? Prøver å fryse inn seg egen, eller prøver å kjappe? Med den isen der, så er det i hvert fall ikke noe frys på vår. Nei, så slanget! Nei. Hva er forrige iske? Für das dort getappt hat. Nein. Sicher. Kannst du gar nicht so tappen, helt ut av huset. Ta den der som backing. Ist genug lang, sicher. Rett ut da. Ja. Sollte noch ein bisschen runterkommen. Gjør den? Sicher? Nei, kjør da. Ja. Einfach mal durchschnaufen am Anfang. Das sollte jeder gerade gewischt werden. Er ist zu lang. Ja. Det ser mye ut. Jeg tror det er kølevær. Hvis du skal rulle ut, så tror jeg det er isene. Men det er ikke lurt. Altså, kjapp er greit. Det er ikke krise, det. Ja, bare si hvor du vil ha is, du. 10-5 der. Nei, greit. Det er bra. Det gjør det litt verre for dem, og ikke rive med seg egen. Jeg vil heller gjøre det der enn å få noen shot. Ja, jeg er kanskje enig med det. Bra skip da. Jeg er helt enig med det. Jeg kommer ikke nå. Nå ligger to faktisk. Ja. Ja. Ok, her må bare tro på at det går rett da. 15 der, eller? Vanlig kast der. Så kommer et backline. Ah. Jeg spiller jo pil da, så jeg vil jo tro at det kan komme noe når vi går ned. Jeg tror 15 der er safe. Det er så freeze hver går ut. Jeg tror det. Jeg tror det er dumt å gå lengre ut da, for da plutselig så kommer det noe som er litt nytt. Ja, så veis jeg ikke. Det tror jeg blir veldig bra. Ja, det tror jeg blir veldig bra. Den er kjempehard. Er det det?
8-5. Seriøst? Ja. Nei, det går ikke an. Vanlig kanskje? Jeg tror det litt hardere enn vanlig. Det funker. Kanskje 9-5. Det er sånn mye hardere enn 10-5. Vanlig kan det være. Spørt at det kommer så godt. Der skal det være mye sving da. Prøver jeg? Ja. Den går av seg selv da. Da bare stikker du uten å gratulere meg eller noe sånt. Det er sånn. Grattis, bra jobba. Og klem. Bra jobb. Tar